Hallo, velkommen til en ny hverdagsvlogg. Jeg skal bare vlogge litt fra dagen min egentlig, sånn at dere kan være med og se hva jeg gjør på en vanlig dag. Så i går så vlogget jeg litt da jeg var på Henny onsdag, kunstsenter med klassen, og så dro jeg på skolen etterpå og jobbet. Så dere skal nå få se klipp fra den dagen. Nå vi på museum. Kom. Nå jeg på skolen. Ferdig for å si i dag. Hjemme og sove. Og i dag så tenkte jeg egentlig bare å ta dere med videre på dagen min. Jeg skal egentlig bare være på skolen i hele dag. Så kom med meg. Dagens antrekk. Genser er fra Monki. Bukser er fra Monki. Altså, jeg elsker de buksene her. De er helt fantastiske. De sitter som en skudd, og de er sykt myke. En av mine favorittbukser. Og så t-skjorte også fra Monki. Jeg er jo litt glad i Monki, kan man si. Jeg legger vel link til alle plaggene under i infoboksen. Så denne videoen her er merket med annonser, bare fordi at de linkene er annonselenker. Oh my god. Total forvandling. 1, 2, 3. Så er det en ny dag, og jeg fikk ikke vlogget noe særlig på skolen, men i dag så skal jeg også på skolen. Det er helg, jeg har fri, og jeg har veldig lyst til å sy en skjorte, så jeg tenkte egentlig å dra på skolen for å gjøre det, og bare slakke i dag. Så da kan jeg egentlig ta dere med mens jeg syr og gjør sånne ting som det. Dagens antrekk, skikkelig chill antrekk på grunn av planene mine. Genseren er fra Envy, den er noen år gammel, mens buksene er ganske nye. De er fra Monki. Et av de andre favorittjeansene mine. Så dette er superbehagelig og komfortabelt antrekk. Passer perfekt i dag. Link til buksene under i infoboksen. Nå har jeg bare vært på skolen og laget mønster til en skjorte som jeg har tenkt å sy. Og nå skal jeg dampe det stoffet, og så klippe det ut, og så kanskje jeg skal sy litt hjemme. Men det er allerede kveld, og jeg rekker ikke å gjøre så veldig mye i dag. Men det var i hvert fall deilig å få starte på det lille prosjektet mitt.